Ist der Befehl zur Evakuierung der Einwohner bekannt gemacht? Ja, Herr Oberst, aber... Aber das Gebiet ist von den Einwohnern noch immer nicht geräumt worden. Es fehlt uns ans Transportmittel, Herr Oberst. Ihre Truppen beschlagnahmen alles. Wissen Sie, Bürgermeister, wir haben solche Evakuierungen schon öfter gemacht. Das geht auch zu Fuß. Es geht auf den Winter zu. Das kann zu einer Katastrophe. Wie bitte? Führen. Befehl des Führers lautet ausdrücklich, den Norden Norwegens um jeden Preis zu halten. Befehl ist Befehl. Aber im Krieg gibt es auch harte Tatsachen. Wenn das Schlimmste eintreten sollte, darf hier nichts zurückbleiben, was die Bolschewisten gebrauchen könnten. Keine Menschen, kein Vieh, kein einziges Haus. Kein Schuppen, kein Stall, keine Scheune, nicht einmal ein paar Schneeschuhe. Смотри еще. О, der Bruder ist erlöckt. Что он говорит? Что это его брат. Это Ялмар. Дай-ка еще взгляну. По местам стоять! Всплыть ее! Майор надеется на вас. Хоть вы и в первый раз, но я думаю, что все будет в порядке. Все будет в порядке. Будь, Леша. Будем. Конечно. Men til de gamle Gundla fortalte. De har vært fra seg sorg. Hva mener du? Er det noe galt? Hun mor ligger på sykehuset i Kirkenes. Han far sitter hos henne. Det er hjertet. Nei, du får hilse på han, Vasiljev. Gud, du har ikke dratt en røsse min i huset. God dag. Eller er du norsk? Russisk. Bare en liten fortur. Velkommen. Takk. Så stille og fredelig dere har det her hos dere.
Fort! Du, Martha, gå upp! Hysta, Tina! Vad du vill. Fiskhoven. Ja, vi håller nu på att lägga oss. Als Wehrmacht verreist ist, bist du bankerott. Wir brauchen Fisch. Men da ska jag ha tobak. Tre packa. Zwei Pakete. Ein, drei packa. Zwei Pakete. Oh, ein, drei, Herr Tack. Zwei. Ein, drei, drei. Zwei. Drei. Zwei, drei. Det var nu fan till frihetskamp. Jag måste skifta bleja. Kan inte fatta vannet det skulle. Hjalmar, hva det ble for noe? En jentunge. Har dere funnet noen navn på henne? Nadia. Hvor er familien din? I Leningrad. Leningrad? Jeg håper det er passelig varmt. Jeg gir meg Nadia. Nadia. Min lillebror heter Zhenka. Hvordan går du med den? Bare bra, takk. Jeg må til mamma. Nei. Jeg vil ikke på sykehus i Kirkenes. Jeg blir med av Hjalmar din. Nei, du blir med meg. Han har rett. Vi må dra hver vår vei. Kom jo snart tilbake. Nei. Adjø. Og glem ikke at vi trenger alle opplysninger du kan få om mineleggingen i Holmengrafføren og Blokkføren. Jeg kommer som avtalt. God tur. А я своих родных не видел три года. Befolkningen i Kirkenes kommanderes herved til å møte i kveld klokka 19.00 på kaia ved dampskipet Tangvik. Hver av oss har anledning til å møte 19 kilo bagasje samt for i alle 3 dager. Ja, det var artig. Enhver som nekter å etterkomme denne ordenen vil nå det døde til dømte fysisk militær sammenheng. Det gjentar. Herved til å møte i kveld klokka 19.00 på kaia ved dampskipet Tangvik. Hver person har anledning til å bringe med seg 50 kilo bagasje samt proviant for 3 dager. Senere vil det bli bespisning. Enhver som nekter å etterkomme denne ordre, vil nå møte i kveld klokka 19.00. Kanin min! Stopp den! Du hadde tenkt deg fy å stikke av på en gang.
Det var han som fangade den. Går det här tåget? Jag skulle inte gå. Tågföraren är på vår sida. Så då får vi träcka gruva? Det är tryggare in i fjället än under vannet. Ikke sant, Sofia? Han där, han är svårare till ordföret. Den helvetes nazist. Håll i käften, Sofia. Lägger vi tältet över det täppe här? Har han varit här? Ja, vi hade han hos oss igår kväll. Hörde du vad de snackade om? Det kunde jag väl inte undgå. De krangla. Ministern har sendt telegram till Quisling om att det inte må bli utdelt ny rationeringskort här uppe. Så det kan tvinga folk att resa söröver. Och det vill inte man din, är det så? Han vet inte vad han vill. Vill han att du och unga ska resa? Det må du inte finna på. Den båten är fan inte sjödyktig. Dessutom vet jag mer än man din. Kan du risikera vid att ta sjövägen? Men om de kommer? Ryssland, du har det inte något att vara rädd för. Nej. Men vi är nu en slags familj, vi också. Och så tänker jag på mor och far. Vet du hur det går, mormor? Det går dåligt. Bara oklar tågtransporten från sykehuset. Tåg? Vad är det du säger? Det är gruvegången. Både han far och mor. Sykehuset är tömt. I gruva? Det går mot slutten med hon. Hon snackar bara om han eldar. Hon vill inte tro att han är omkommen. Hon tror han är i livet. Att han kommer tillbaka när befrielsen kommer. Det är dålig luft här inne. Känner du det också? Tror du vi kan resa snart? Vad tid går på? Ikväll, när detta är över. De visar dem som en god patriot, fröken. Tysk patriot. Hon gör sin insats som madrass. Det står ett tåg utanför här. Är det någon som har tänkt att resa med det tåget? Ingen alltså. Gott. Dere känner uppropet. Den tyske kommandanten har varit så vänlig att rekvirera ett skip, en utmärkt båt, och ställt den till befolkningens rådighet. Det är bra. Vad behagligt. Och visst du nu nekter? Detta är vad du har i vänta. Bolsjevikisk terror. De som nekter ska få se att ett järntäppe vill sänka sig mellan dera och... Vad fan har du säkert, gutt? Kom hit, men. Hokus, hokus! Kaniner. Är det alltså sån flock med feige kaniner som försöker att sticka dig iväg, va? Och du,
hvis du vil se ditt barn behandlet på den måten. Da er det bare å vente på bolsevikene. Da skal du stå med en bajonett i ryggen og se på at... Jeg vet hva jeg snakker om. Jaha, det ser vi jo. Der, sier du. Hei, von Weltteilung sind Sie? Vom heroischen Jägerregiment der 2. Bergdivision. De kan ikke reise nå. Kirkenes er bare én by. Jeg må til Hammerfest. Og jeg regner med at de... Sjåfør, stopp her. Mener du at jeg skal... Ja. Overta mine forpliktelser hva angår Kirkenes og distriktene her omkring. Men er minister... Ja, de kjenner jo detaljene og vet hva de har å holde dem til. Dette ordner de like godt som jeg. Ja, bedre. De som er kjent i byen. Lykke til. Takk, minister. Farvel. Heil, Hitler. Sieg heil. Astrid, du må gjøre deg klar. Båten går snart. Hvor du er? Astrid. Sabotasje! Vil dere komme noe mer? Pappa! Pappa, pappa! Astrid! Pappa, hvor er du, altså? Astrid, du må ikke! Tyskland gitt ordre om at alle kommer til å bli skutt som... Kom tilbake! Vær så snill! Sånn er det. Noen kommer og noen går. Og så er det noen som står på den samme fordømte flekken. Sånn som du, ordfører. Du vet ikke hvor du hører til. Hva du vil. Vent litt da! Да не так, смотри. Я так танцую. Я думаю, что русские это хорошо танцуют. Хорошо танцуют. Ялмар где? Опаздывает твой братец. Скоро. На связь выходить, а его? Нет. Det var nu fanken så mye folk. Hallå, Narodo, kjort paveri.
Jag visste inte att det hade järnbane här nu. Hur skulle vi inte det? Men det är inte väl någon vanlig järnbane. Den har bara en station. Gruva. Schakter? Ja. Är det du, Elinor? Jag trodde du var flyttat till Vadsø. Jag kom tillbaka. Jag gifte mig med en från Kirkenes. Hvor var mannen din? Du ska scouta honom ut vid Kiberg. Ja, da. Nu kommer jag, da. Oj, Sonja. Och föräldrarna dina? De blev tvångsen söröver. Ska jag hjälpa dig med nu? Hämta vatten, för exempel. Du hjälper dig där. Så kan du komma tillbaka hit efterpå. Bare halv. Du har hentet vann tre ganger før i dag. Vil du vi skal gro ned i lus og møkk? Att kona till ordföraren ska vara kommen. Kan du si? Ja, då ska vi väl ha ordföraren här också. Och är inte nazist. Är det någon som har sett? Kan med ungarna. Det är riktigt. Och kom med bägge ungarna igår. Mor hennes ligger för döden bort i sjukvården. Kirkenes. Ein schöner Name. Das deutet darauf hin, dass das erste Haus hier eine Kirche war. Oder? Ja, das stimmt. Und jetzt ist bald nur noch die Kirche übrig. Ich hoffe, Sie werden die Kirche verschauen. Kirchen verbrennen wir nicht. Und wissen Sie warum? Nein. Nicht aus religiösen Gründen, wenn Sie das meinen. Aus praktischen. Ich erkläre es Ihnen. Die Häuser sind in Brand, die Einwohner in die Berge geflüchtet. Aber nach ein paar Wochen werden sie das Wohnen in Zelten und Erdhöhlen satt. Ja, sie wollen wieder nach Hause zurück. Und dann versammeln sich alle in der Kirche und suchen dort Zuflucht. Nicht wahr? Dann schicken wir eine Strafkompanie hin. Die Kirche wird zur Menschenfalle. Ja, sagen Sie, Bürgermeister, wie viele Menschen kann die Kirche fassen? Etwas 200. Und die Grube? Thank you.
Er vi hjemme igjen? Nå er vi her, alle sammen, og kan være hos deg. Ikke han lille gutten. Ungene mine. Jeg var så trygg når jeg hadde fått dere i seng. Det er så mange år siden. Og nå er det jeg som... Du, Hjalmar. Du skulle snakke med legen. Ja, hvor er han? Bli med meg. Det finnes et kjempemessig lager inne i fjellet her. Forsyninger nok til hele den tyske arméen på Nordfronten. Hittil er det jo ingen som har klart å komme seg inn i dem. Men det er heller ikke noen som har prøvd skikkelig. Mat har vi ikke manglet hittil. Det er mye som er viktigere. Ja, vi må prøve å se fremover. Ja, det er nummer 9. Den kom i natt. Godt vi har meldt nok. Men skal du få kjøtt, må du nok slakte snart. Og det vil nu være for jævlig. Ja, først får vi forsøke å komme oss inn i lagrene. Ja. Vi har jo en Rikard, og han kan gå gjennom låste døren. Det er det herre problemet som er det viktigste. Det blir stadig... Er de kommet? Natt til i går. De sitter bare og venter. Bli med meg. Jeg har et oppdrag til deg. Kom med. Jeg skal treffe dem snart. Godt. Dette er alt jeg har greid å samle om minileggingen i fjordene her. Dessuten samler tyskerne tropper ved tårnene. Det tyder på at de venter et angrep der. Det går mot slutten med humor. Det går mot slutten med oss alle sammen. Vi er fanget her, skal jeg si det. Hvis tyskerne er alvor av truslene sine, så er de ute med oss. Det er vanvidd, dette her. Смотри, здесь наши были. Ты видел? Живьем сожгли. Сволочь. Были люди. Теперь одни головешки. Пленных жгли, звери. Говорят, на эту каторгу тысячи наших согнали. Ты что? Черт тебя дери. Хотел пленного убить. Хороший фашист. Мертвый фашист. Они наших ребят жгли. А чем ты их лучше? Тебя же судить будут. Jag ska nu in över och få med mig hon Marta ungen. För den brenn huset nede vid hodet på dem. Ja, du ser ju hur det är på. Inne i byn har vi ju bränt det som är att bränna. Ja, du får nu hils. Jo, tack. Hvordan har han det här? Jo da, han. Klager nu ikke. Han är ju så inmari god att snakke norsk.
Han har jo gått på universitet. Du har vel sagt fra at de må holde seg unna gruva. Det finnes ikke en eneste tysker der. Bare nordmenn. Tusenvis av dem. Ja da. Отец нас с братиком в цирк взял. Мы выступали, пока война не началась. И сразу под немцев попали. Весь наш цыганский номер, 9 человек в лагерь. Погибли отец и братик. А я сбежал. И через фронт. Товарищ старший лейтенант, вас к командиру полка. Если меня судить будут, я расскажу им, что это за лагерь, как погибли отец и братик, какое я там получил образование. Я расскажу им про этих сволочей, чего я кидаю ножи и все. Григорий Иванович, да? Ты ребят покорми, выдай спирту 50 законных. Что? Стало быть? Выходит так. А водиться-то в Ярфьорде холодное. Ты чего расселся, как барин? А ну, встать. Времени нет тебе под суд отдавать. Искупишь кровью. Песни должен играть. А я от пули заговоренный. Du allmäktige, det här blir dram till jul. Rikard! Hvor du her? Her er jeg! Har du funnet matvare? Nei, har dere? Nei, vær et sprengstopp. Hvis tyskerne sprenger dette lagret, så blir det katastrofe. Ja, du kan så si. Skjønner du hva som står her? Ja, her står aktum, så vi må vel være forsiktige med henne her. Der er han, Rikard. Den her har jeg smakt. Men jeg lager den bedre selv. Hvordan i helvete er du kommet inn dit? Skal jeg vise deg veien? Skal vi ta en fest? Nei, er du gal. Det her må vi holde kjeft om. Ja. Du må skynde deg å bli stor. Ja. Unnskyld. Jeg bare lurte på om jeg kunne få kjøpt litt melk til ungene. Jeg er ikke så sikker på at vi vil ha de pengene dine. Gå til tyskerne. Astrid! Har hun gjort dere noe? Har ungene hennes gjort dere noe? Nei, men mannen hennes. Det er en tullpest. Unnskyld uttrykket. En liten siladråpe. Er det nok melk? Ja, takk. Vi to har vist blitt naboer. Ja, vi er vist blitt. Hvem har du bodd her? Snart 4 uker nå. Anja. Og vi har ikke hatt den eneste regnværsdag. Her kommer melkeruta! Å, så fint! Du, Svein, vil du ta den gule mukka som står på hylla der borte? Er det den nye gårdsgutten, da? En hel kar! Svein, kan ikke du hjelpe meg å skylle håret? Nei, nei! Hva du tenker på? Hva til venter du deg? Jeg slipper meg ikke ut før vi er ute herfra. Kan finne opp veien, unnskyld.
Ja, det var det. Så var det sin tur. Ja, la meg nå få et fint stykke. Stopp der! Jeg må snakke med min kone! Nei, hun vil ikke se deg! Slipp meg inn! Fin myndighet gjelder ikke her inne i fjellet. Vi klarer oss bra her uten nasjordfører. Dere er gått i et helle! Kom deg ut! Dere må tru meg! Ja, det er han ført her. Jeg snakket med kommandanten, og han sa... Du skal ikke komme her og lage panikk. Se å komme deg ut. Ja, men Tyskland vet at dere er inne. Og hva med det? Jeg snakket med kommandanten, og han sa at han sa det ikke rett ut. Men han mente at... Astrid! Astrid! Kom igjen, vi må... Og vi tar dem med makt for å få deg ut herfra. Hva skulle jeg gjøre? Du hadde kanskje hatt lyst til å snakke med han. По моим уже идут. Да. Сережа! Не забудь поставь чумички и ведра! А то начнет пехота травить, заплюет всю нашу коробку. И дали мы коробки и почище ваши. Почище, почище. Да брось курить, вот тебе и почище. Hvorfor kommer ikke han, pappa? Han kommer nok. Sov nu. Russeren kommer til å skyte. Hvem som har sagt det? Noen gutter. Anja. Svein. Sover du? Nei. Gjør du? Tror det er sant at... at tyskerne kommer hit? De har ikke noe her å gjøre. Du hørte jo hva han sa. At vi er i felle her inne. Jeg skal passe på dere. Begge to. Kan jeg komme inn til deg? Det er ikke verdt. Elinor. Ja.
Jeg skal bare sitte på senka. Jeg tør ikke. Du, Svein. Sov litt, svigfar. Jeg er ikke trøtt. Los, dynamit in alle Etagen legen. Geht klar. Gib die Zündschnur. Da hast du sie. Hvor han, Eldar? Han kommet. Jeg vil se han. Du må vente, mor. Først må vi bli kvitt tyskerne her. Hjalmar her. Ja, men vær litt stille, du snill. Hva det var? Skal du møte dem? I kveld, klokka 10, ved Jarfjord. Velsignede der, be dem om å sende en melding om at vi er den største livsfare her inne. Vi tar båten. Far, du blir her. Her er det ikke mer jeg kan gjøre. Det kan bli stritt. Jeg blir med. Om vi kommer opp i kamp, så skal jeg bli sittende her. Er det det du mener? О чем телеграф? Тебе не понять, пехот. Да о чем телеграф-то? Много будешь знать, скоро состаришься. Тебя как звать-то? Семен. Тебе Норвегия подмигивает. Говорит, дескать, жить без тебя не могу, Семен. Vi må hente våpen. Herfra er det ikke lenger enn 20 minutter å gå til båthuset til Hjalmar. Takk, hva er det du snill? Yeah.
Открой кинеса! Я! Если прямо... Так примерно 25 километров. Сергей Трофимович. Трудно, товарищ второй. Плав средств не хватает. Да, начнем. Есть. Сергей Трофимович. Начнем точно. Ну что у тебя? Там норвежцы. Какие норвежцы? Говорят, рыбаки. Рыбаки? Соловей. Где они? Ярфьорд. Ярфьорд. Вот ты какой. Ярфьорд. Камын. Прием. Камын, камын. Вот он. Прошу. Садитесь. Vi har noen søyte og selskap. Vi tenkte vi kunne hjelpe dere med skyss over fjorden. Ja, før dere har vel tenkt dere over. Они предлагают нам свои лодки, говорят, что помогут перебраться. Jeg skulle hilse fra mor di og si at du fikk ta godt vare på deg selv. Det var det siste hun fikk sagt. Det her har brennhast. Tyskerne holdt på å spreng oss i lufta. Må vi ikke hjelpe nå, så kan det være det samme. Hvor har dere sendet? På et sikkert sted et par timer å gå. Han far og jeg, vi hadde nu tenkt oss over for å møte russere. Sett i gang. Så skal vi ta oss frem til gruva. Кофе. Чего? Кофе, кофе. Какой там кофе? Ты пригнись, друг. Товарищ старший лейтенант, тут есть идея. У нас на Черном море от ледяной воды есть хорошее средство. Давай сюда. Ну, сейчас. Как ты? Nei, nå har jeg ikke sett på noe. Det her noe koppa. Ta imot deg. Hva kokt jeg? Hva mener kaffe, doktor Gud? А рыбаки не дураки.
Пошли горячо! Я говорил! Помоги! Коробка, Мичман, а? Горит моя коробка. Вот так-то, пехота. Sie nicht aufhalten. Ich bin allein. Halten Sie die Stellung, Mann. Herr Littler. Alles raus und ins Feuer damit. Verzeihung. Es wird Zeit, dass wir anfangen, hier alles zu vernichten. Nichts darf dem Feind in die Hände fallen. Das Archiv nicht. Keine Munition. Keine Waffen. Alles muss vernichtet werden. Herr Oberst, verlassen Sie sich auf mich. Also los, führen Sie den Befehl aus. Was soll aus den Frauen werden und nach den Kindern? Bericht der hiesigen Behörde sind sämtliche Einwohner nach dem Süden evakuiert. Die Lagerräume im Gebirge müssen vernichtet werden. Das ist ein Befehl. Jawohl, Herr Oberst. Сколько они сказали там народу? Они говорят, около 2000. Да, точно. Эти двое специально приплыли к нам. Так, а далеко эта шахта? Одну минуту. Раз уже не вас спасли, придется твоему отряду пробираться через линию фронта. Товарищ полковник, вот. Бьерны Ватон, да. Далеко. Аж за Киркенесом. Далековато. Тебе нужен местный. Так он сам и есть проводник. А это hele Kunsten. Viel vanskeligere å treffe her ypa. Ялмар, ты будешь седьмым. Går du ikke inn i gruva? Hvorfor går ikke du inn, da? Jeg har klaustrofobi. Ja, det er flere år siden nå. Jeg arbeidet i gruva, og så gikk det et ras. Og siden den dagen har jeg hatt i meg angsten for det lukkede rom. Ingen skal få meg inn i gruva mer. Men bare gå inn, du. Drei, eintreten!
Ja, da ist der Lagerkomplex Untertage. Von der Hauptanfahrt führen jede seitliche Linie zu den Lagern. Sie sehen ein wahres Labyrinth. Diese führt zum Waffen- und Munitionslager, diese geht zum Weinkeller. Alles gute Wein. Ja, und Brandy, schade drum. Der Befehl ist vollkommen eindeutig. Donnerwetter. Was haben Sie hier zu suchen? Sie dürfen nicht. Meine Familie sind darin. Ich verlange zu sprechen mit dem Oberst, dass wir Völkermord. Was wissen Sie schon von Völkermord? Sowjetsamwelle blieb. Lies som Norge. Angriffe ab Tyskland. Und der Herr, som våre Alliierte, hat sowjetrussiske Truppe kommen til Norge. Und die haben die Sympathie vor vårt Land. Und wir haben mit Bewunderung und Begeisterung folgt Sowjetrusslands heroiske und seierige Kampf mot vår felles Fiende. Volke i den nordligste Norge har inntatt den samme faste og nasjonale holdning som folket. Har dere hørt at russerne er kommet helt frem til? Hysj! Til kongen! Og det vil også være villig til å bære offer og vise det samhold og den disiplin som er nødvendig for å sikre seier. Jeg sender en varm hilsen til folket i nord med takk for dets trofasthet og fedrelandssyn. Jeg gleder meg sammen med hele det norske folk over den at vi nå tillitsfullt kan si at befrielsen av vårt land er begynt. Krigens siste fase kan føre med seg nye vanskeligheter og nye offre, men seieren nærmer seg dag for dag. Skal vi ikke ha lov til å drikke en skål for kongen heller nå? Den skålen vil jeg være med på. Følger vi denne kraftlinja, så kommer vi direkte til gruva.
skal vise dere! Леша. Vi må holde hodet klart. Bare legg han ned. Vi skal hjelpe Потапов, пей. Ты отдохни здесь, слышишь? Мы скоро вернемся. Ты жди нас, сынок. Жди. Alles fertig. Wir sind soweit, Herr Oberst. Ja. Machen wir endlich ein Ende damit. Jawohl, Herr Oberst. Deckung nehmen! Deckung nehmen! Товарищ старший лейтенант, какой русский не любит быстрой езды? Милиционер-регулировщик. Thank you.
Sieh mal nach, was geschehen ist. Geht an sie von oben ran! Um den Bergrücken herum! Гриша, да. Ты развернись к горе и прикрой меня справа. А ты, друг, левый фланг. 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 Извините. Мы не русские солдаты. Чего, чего? Они один вон, а один русский. Что русский? Где? Русский солдат. Там? Я. Он русский, русский. Я вижу, что русский. Это Леша Васильев, переводчик. Мы с ним на Шпицберген ходили. А с какой стати его здесь вижу и почему ты говоришь по-русски? Мы тут в разведке были. Ах, вот почему его так долго найти не мог. У меня ж письмо до него. Откуда? Письмо. А, оклемался. Это я, Мичман. Что, не узнаешь? Письмо из Ленинграда, из дома. Катрюрка на Вентополе. Он говорил, у него семья в Ленинграде. Да знаю я, что он из Ленинграда. Читай. Ну, пожалуйста. Дорогой Леша. Дорогой Леша. Ну. Читай. Что ж ты остановился? Да, неразборчиво тут. Дай-ка. Дорогой Леша, любимый сын.
Мама. Да. Мы все живы, здоровы. А отец? Отец пишет. Да все нормально. Воюет. А как Женька? Это слушай, Леш. У нас все в порядке. Живем. Здесь, что ли, перевязочный? Du ville ska se. Du behöver inte se någonting idag. Когда подберешь людей в новый разведотряд, приведи новичков ко мне, я им сам расскажу вашу историю. Разведчикам будет полезно. Через час выступаем. Есть.